Velkommen til World Drug Day. Dine skattepenger, din narkotikapolitikk. Vi har i dag så er vi med i en internasjonal markering for å markere narkotikadagen. Den markeres på forskjellig vis. I Kina så pleier de å sette en del narkotikaforbrytere opp på stadion og skyte dem. Det er vel det som er mest i tråd med den internasjonale krigen mot narkotika. Men det som er helt sikkert, det er at vi har akkurat samme formål som FN, og det er å få en nedgang i bruken. Vi har prøvd forbud før, og det virket totalt mot sin hensikt. Fra 1919 til 1926 så hadde vi forbud mot alkohol. Allerede den gangen forsto befolkningen at det virket mot sin hensikt. Prisene gikk ned, styrken gikk opp, og folk fikk forferdelige problemer. Mafia, forbryterorganisasjoner fikk utrolig mye makt. Enn den dag i dag så kjenner alle i Norge navnet Al Capone. 182 pågrepne på en festival, en musikkfestival, med såkalt narkotika. Forrige gang vi fikk en økning av nye rusmidler, hva gjorde regjeringen? Satte i gang tiltak for å teste rusmidlene for ungdommen. Foreslår de modereringsaksjoner eller noe sånt? Nei. Den førte 10 nye stoffer inn på narkotikalista, og problemet blir bare større og større. Vi har... Det forbudet mot narkotika egentlig gjør med oss, det er å skape fullstendig tankestengsler. På den måten at det blir ansett som kontroversielt å hjelpe de som har rusproblemer. Så det kan du se på de aller første hjelpetiltakene for rusavhengighet. Det ligner til forveksling på fengsler. Tvangsinternering var det eneste man kunne trumfe gjennom og få til i begynnelsen. Og etter det så har vi fått vite fra Europa, fra mange andre land, at andre typer hjelpetiltak faktisk virker etter hensikten. Men det har tatt 5 års debatt hver eneste gang for å få innført nye måter å hjelpe på. Og hvis du ser på hva som virkelig hjelper, og hva som har evidensbasert forskning på at virker etter hensikten, så ser man at det er utdeling av brukerutstyr, det er utdeling av såkalt narkotiske medisiner, det er inkluderingstiltak i motsetning til ekskluderingstiltak. Det står i grell kontrast til forbudspolitikken, og det må vi ta til etterretning. Det er så dårlig stemning her. Skal vi klappe en gang? Ja! Vi finner oss ikke i at mennesker med rusproblemer blir utstøtt, og vi må tolerere at folk velger alternativer til selvgiften alkohol. I virkeligheten så er alkohol et av de aller giftigste rusmidler, som skader kroppen mest, som gjør deg lettest avhengig, og som du lettest kan få overdosedødsfall av. Og det så vi på festivalen i går. Politiet slo ned på bruk av GHB og cannabis og andre forskjellige stoffer, mens det var total alkoholliberalt, og ingen passet på at de som hadde med alkohol var 18 år engang. Og det sier litt om hvor hensiktsløs den ruspolitikken vi har i dag er. Jeg får liksom anledning til å si litt imellom hver appellant, så jeg tenker jeg ikke skal snakke så lenge. Men i går så hadde vi en stolt, fantastisk parade gjennom Oslo av de homofile. Og de en gang så var de kriminalisert og utstøtt. Og hva tenkte folk om homofili den gangen? Det var som en slags promiskuøsitet. Det var utroskap. Det var kun synd og skam. Og når folk sa, kanskje vi burde legalisere homofili? Og jaså, skal du legalisere pedofili også da? Og det er akkurat den samme tankegangen vi har i forhold til rusmidler. Når vi sier legalisere rusmidler, så tror folk at vi skal gå rundt og dele det ut. Hallo, hvem vil ha narkotika i dag? Skikkelig knall marokkaner, kjøp der. Vil du ha heroin? Gå til høyre. Det er jo ikke sånn vi har ønsket det. Familiemedlemmer trodde at jeg ville at du skulle gå ned ved Karl Johan med en tralle med heroin, fordi jeg foreslo heroinforskriving. Det henger jo ikke på greip. Så det som står i de tjukke lovtekstene
tekster i tjukke bøker har en evne til å skape tankestengsler.